Det var en gang en gutt som het Jack. Han bodde sammen med sin gamle mor i en liten hytte som de leide nede ved sjøen. De hadde 3 ender, 5 høner, en hane, 7 killinger og en geitebukk i bakgården. Nei, vent litt. 3 ender, 5 høner, 1 hane, 7 killinger og 1 geitebukk. Jack måtte ta alle de småjobber han kunne få for at han og moren skulle overleve. Ofte var han på stranden på søk etter ting tidevannet skylte på land. En kanne, en sko, en kopp eller noe som kunne komme til nytte. Hver morgen pleide Jack å gå inn til moren og vekke henne med en kopp te. Ja, mamma, her er teen din. Tusen takk, Jack. Men i dag så har jeg ikke lyst på te, jeg. Hva er i veien? Jeg vet ikke riktig. Jeg er ikke helt bra. Og slik ble det dag etter dag. Hun ville ikke drikke. Hun ville ikke spise. Og morens ansikt ble blekere og blekere. Smalere og smalere. Jack løp og hentet naboen, som var lege. Han gikk inn på rommet til moren. Da han kom ut igjen, så han på Jack med et ansiktsuttrykk som Jack slettes ikke likte. En morgen han gikk inn på rommet til moren med tekoppen, svarte hun bare. Jack, jeg orker ikke. Jeg greier ikke å drikke det. Hva er i veien? Er det noe galt med deg? Jeg er gammel. Jeg er syk. Jeg tror døden snart vil hente meg. Du kan ikke forlate meg. Selvfølgelig ønsker jeg ikke det. Men jeg vet ikke om jeg orker mer. For hver dag blir jeg svakere. Og for hver dag lider jeg litt mer. Hva med meg? Hva skal jeg gjøre? Det er urettferdig. Jeg vet ikke. Jeg er trett nå. Jeg må hvile. Hun lukket øynene og falt i søvn. Jack gikk ut og satte seg på stentrappen utenfor huset. Med ett fikk han øye på en skikkelse som nærmet seg. Han var kledd i fillete klær og med en svart hette trukket over hodet. Jack kikket inn i hetten. God morgen. God morgen. Er det langt til neste hytte? Neste hytte, der er jeg bor. Du har kommet for å hente moren min. Det har jeg. Du er døden. Det stemmer. Du kan ikke ta henne. Hun er i smerte. Det er best det blir sånn. Best? Best for hvem? For henne. Hvordan vet du det? Du kjenner henne ikke engang. Det er en tyv som stjeler fra mennesker. Det vi er aller mest glad i. Jack begynte å gråte. Samtidig kjente han et sinne stige opp fra dypet av magen. Og det spredte seg ut til bena. Snart var sinnet i fullt kok ute i armene hans. Han grep en stokk fra stranden. Han slo til døden med stokken. Om og om igjen, og døden kjempet ikke tilbake. Hvert slag ble kraftigere og kraftigere, og for hvert slag ble døden mindre og mindre og mindre. Til slutt kunne Jack plukke han opp mellom pekefingeren og tommelen. Hva skulle han gjøre nå? Han kunne ikke legge han på stranden og gå. Da ville han bare bli stor igjen. Putte han under en stein? Nei. Det kunne han heller ikke gjøre. Da ville han bare krabbe fram igjen. Putte han i lomma? Nei, det turde han ikke. Han så seg om på stranden, og der lå det en flaske. Og Jack plukket den opp. Han dyttet bena til døden inn først. Han holdt han i hodet og skrudde han inn. Hodet ble sittende fast i halsen på flaska. Men Jack fant en pinne, dyttet den mot hodet, og snart var hele døden inne i flasken. Jack brakk pinnen i biter og lagde en kork som tettet flasken. Han følte seg så ufattelig sterk. Han begynte å gå. Han småløp. Han sprang. Og snart så han den lille hytta og oppdaget at det kom røy ut av pipa. Han gikk inn, og der sto moren på kjøkkenet. Hei, Jack. Beklager det jeg sa i stad. Jeg følte meg bare så fryktelig dårlig. Jeg er mye bedre nå. Hva er det til frokost? Gå og finn noen egg blant hønene, du.
Trodde du var frisk, men du greier ikke å kakke hull på et egg. Vi koker i stedet. De la eggene i en kjele med vann, og de kokte og de kokte. Så tok de ut og prøvde å kakke hull på skallet med en skje. Men nei, de var like hele. Jack ble en smule irritert, og han slo hardere og hardere. Helt til slutt så brakk skjeen. What? Noe er helt feil med disse eggene, Jack. De bestemte seg for å lage suppe i stedet, og Jack løp ut til grønnsakshagen. Han bøyde seg ned, grep tak rundt gulrotgresset og dro. Han fikk den litt opp av jorda, og så føyk den ned igjen. Han prøvde igjen, men det samme skjedde. Var det noen magiske fangarmer nede i jorda som holdt den fast? Kanskje potetene var lettere å få opp, men hva tror dere? Nei, akkurat det samme. Og moren sto i vinduet og så på. Hun visste ikke om hun skulle le eller gråte. Hent en kylling i stedet, du, Jack. Jack gjorde som hun sa, hentet kyllingen og tok et tak ved nakken, vred rundt til den knakk. Men så snurret nakken tilbake på plass igjen, og Jack løp tilbake til moren. Hun ga noen småmynter til Jack, og ba han gå til slakteren inne i landsbyen, og Jack satte seg på hesten og red inn. Slakteren var en stor, kraftig kar, med et rødmusset ansikt og et stort, hvitt forkle. En halv kilo bacon, takk. Bacon? Siden klokka 7 i morges har jeg prøvd å slakte grisen. Jeg tok øksa og skulle kutte hugget av den. Kjopp! Men hugget fløy tilbake. Så tok jeg oksen. Neggu. Sauen? Det samme skjedde med kyllingen. Det samme skjer alle steds. Ikke noe vil dø! Jack sprang ut og kastet seg på hesten. Han red i full fart ut av landsbyen. Plutselig løp en mann ut i veien, og hesten bråstoppet, og Jack føyk over hestens hode til han møtte bakken. Den ene armen hans var helt vridd. En liten benstump stakk ut gjennom huden ved albuen. Han forsto at den var brukket. Jack reiste seg opp i smerte. Men du verden, armen gled på plass av seg selv. Sakte går det opp for Jack hva som egentlig har skjedd. Han gikk tilbake til moren. Hun etterlyste baconet, og Jack sa at det ikke fantes. Da fortalte han moren om hva som hadde hendt på stranden. Møte med døden, kampen og flasken. Du, mamma, jeg var nede på stranden i sted, og så møtte jeg døden. Og så ble jeg så irritert fordi han sa han skulle til neste hytte, og det er jo der vi bor. Og så skjønte jeg at han skulle komme og hente deg. Så jeg slo han ned og puttet han i en flaske og kastet han på sjøen. Og nå er det ingenting som kan dø. Men jeg er glad ingenting kan dø, for da kan heller ikke du dra fra meg. Moren fortalte da at alle mennesker har sin tid. En tid til å bli født. En tid til å leke. Og en tid til å elske. Og en tid til å dø. Uten døden i verden kan ingenting forandres. Ingen kan bli født. Og ingen kan dø. Så uten døden, så blir det heller ikke noe liv. Han tenkte seg om en lang stund, og han fikk all den omsorg og støtte han trengte av moren. Og omsider så gikk han. Det tok ikke lang tid før han oppdaget flasken som var skylt på land av bølgene. Forsiktig knuste han den mot en sten, og døden sto foran ham. Er du fornøyd nå? Nei. Beklager, Jack. Døden gikk mot hytta, for døden er ikke rettferdig. 3 dager etter ble moren begravet. Naboen var der og støttet og tok godt vare på Jack. I dager, uker, måneder og år gråt og sørget de over tapet av moren. Og det gjorde de gjennom å fortelle historier om henne, og historier om livet. Og sånn kom historien til meg.
og sånn kom den til deg. Thank you.